Amir Avivi I sin familie den 15. generasjonen I sin slekt som bor I Jerusalem. I dag så følges han av 18 000 offiserer I Israel. Han brukes stadig vekk som ekspertkommentator I israelske medier. Han her I dag med sin kone Anat, og det en stor ære å ønske Amir Avivi velkommen til scenen. Thank you very much, Doug. It's a pleasure to be here. It's really an honor. My first time in Norway. So thank you for the invitation. Tusen takk, Dag. Det en virkelig ære å være her. Første gang jeg I Norge. Takk for invitasjonen. I was born in Jerusalem. I come from a family that has been living in Jerusalem for 15 generations. Jeg født I Jerusalem. Jeg kommer fra en familie som har vært I Jerusalem I 15 generasjoner. I was born in Jerusalem, but I spent most of my young life outside of Israel. My father was a prominent diplomat in the Ministry of Foreign Affairs, and I lived 15 years out my first 18 years wandering around the world in Italy, Chile, Argentina, and Africa. That's a long sentence, but I'll say what you know. Altså, selv om han født I Jerusalem, så bodde han altså I den første perioden, de første årene sine, bodde han utenfor landets grenser. Hans far berømt diplomat, og han redde derfor I Italia og flere andre land, og var de første av sine 18 år var han der ute. At the age of 18, I came back to Israel to join the Israeli Defense Forces. Ved 18 års alder så kom han tilbake for også å bli med I forsvaret. I joined the forces in August 87 to combat engineers, pretty much straight to the first intifada. Og jeg ble med I 87 og gikk omtrent rett fra begynnertrening og rett inn I intifada. This was my first encounter in the challenges, the big challenges we face with the Palestinians in the last 30 years. Dette var min første møte med den store utfordringen vi har fra palestinske myndigheter og palestinerne da. We are going to mention in the 13th of September 30 years to the Oslo Accords. Vi skriver snart 30 år siden Oslo Akkordene, eller Oslo-avtalen. And I think it's time to tell the real story of Oslo from an Israeli perspective. Og det på tide at man skriver nå den første på en måte beskrivelsen fra israelsk hold hva dette har innebåret. And I'll try to describe the story of these accords, also combined with my personal experience in all those years in the army. Og jeg beskriver da Oslo-avtalen I lys av mine egne erfaringer. So in 1987, we saw an intifada, which means people rose on the Palestinian side and rioted at a very big scale. Så vi så I 1987 en intifada som gjorde at mennesker gjorde opprør på en stor skala. After that, the Israeli government understood that something needs to be done to solve the issue of self-governance of the Arabs living in these areas. Og da forstod israelske myndigheter at de måtte gjøre noen ting for å kunne ha noen selvstyremyndigheter som de kunne jobbe sammen med I forhold til araberne som var der. When Rabin was elected, there were secret talks that were held here in Oslo. Når Rabin ble valgt, så var det hemmelige samtaler som ble holdt her I Oslo. Unfortunately, these talks were done by people who have no background in Arab culture or don't even know the Arab language. Og heldigvis var det slik at de som hadde disse forhandlingene hadde ingen kunnskap om arabisk kultur og heller ikke forstod seg på språket. Following that, there was a decision that was dramatic. Instead of relying on the local leadership of the Arabs in Judea and Samaria, og det tragiske resultatet var at I stedet for å ha tillit til de lokale arbeiderne, eller de lokale menneskene som var der nede, eller ressurspersonene som var der nede, the government of Israel decided to bring a terror organization, the terror organization PLO, to Israel to govern local Arabs. Så valgte israelske myndigheter en terrororganisasjon med navn PLO som skulle være der som en styrende enhet for araberne. What is the ideology of this terror organization? I think was explained beautifully by Mr. Itamar Marcus. Jeg tror at ideologien bak denne organisasjonen ble forklart på en flott måte fra Itamar Marcus. And I think it's interesting that all the examples Mr. Marcus gave here, none of them were Hamas or Palestinian Islamic Jihad. They were all Palestinian authority. Og alle disse kom fra palestinske myndigheter, ikke fra noen av terrororganisasjonene.
when you want to do a deal with the devil, you'd want to take some precautions before you do it. And this is what we did when we decided to do Gaza and Jericho first. Når du skal gjøre en avtale med djevelen, så må du ta visse forutbestemte holdninger, og derfor så begynte man med Gaza og et område til. Gaza and Jericho first was the idea we'll start first by giving the Palestinian Authority responsibility of the cities inside Gaza. And Jericho, not all the area. Gaza og Jericho var på en måte en begrenset tilladelse som de fikk for at de skulle kunne ha selvstyre i disse områdene som en slags sånn prøveordning, om det kunne fungere. Following that, Israel retreated from the cities in Gaza and Jericho and concentrated inside Gaza where the Jews lived in their villages. Og israelske myndigheter og soldater trakk seg da ut av disse områdene. The moment the last army force left Gaza, immediately they started building military capabilities. Så fort den siste hæravdelingen hadde forlatt Gaza, så begynte man da å bygge opp militær og forsvar og angrepsgrupper inne på Gaza. So we can say that for the first moment this accord started, they failed. Så fra første øyeblikk som denne Oslo-talen begynte, så mislyktes den. It took 6 years to the terror organizations led by the Palestinian Authority to go from the Stone Age to rockets. Det tok 6 år fra å bevege seg fra steinalderen til rakettalderen. At that time, I was deputy commander of a battalion. Han var da leder for en bataljon i israelske hæren. I was appointed after being deputy battalion commander to command a part of the School of Engineers. Så han skulle være leder for ingeniørkorpset. But in 96, I was called by my commander who said to me, Amir, listen, we cannot do this. Things are changing in Gaza. Men så sa han, dette kan vi faktisk ikke gjennomføre. Vi må gjøre noen ting av forandringer i Gaza-området. And they asked me to become the combat engineer officer of the Gaza Strip Division. Så jeg ble leder for den angrepsavdelingen som skulle være ansvarlig for Gaza-området. When I came there, I saw a new reality. Da jeg kom dit, så jeg en helt annen virkelighet. And in this reality, already the Palestinian Authority was conducting rocket tests in Gaza. Og da utførte altså de palestinske myndighetene rakettester, tester av å skyte raketter. At the beginning, it looked funny to us, because of course they're not very professional. Det så faktisk ganske morsomt ut til å begynne med, for at det her var ikke profesjonelle på noen måte. In 2001, when they start shooting on the towns around Gaza, it stopped being funny. Men i 2001, når de begynte å skyte raketter mot de byene som lå på israelske side, så var moroa over, for å si det slik. The amazing thing about this story is you can do a mistake. It's okay. Mistakes happen. Alle kan gjøre et feilgrep. Det kan skje med oss alle. But the amazing decision of the government of Israel was looking at the failure in Gaza to expand this failure also to Judea and Samaria and retreat also from the cities there. Men man burde jo ha lært av sine feil i dette området. I stedet så utvidet de selvstyreretten til Judea og Samaria. Following this retreat, we had 1,000 Israeli killed by Palestinian suicide bombers. Og på grunn av dette så hadde vi 1000 israelere som ble drept av selvmordsbombere. The Israeli Defense Forces and the Shin Bet couldn't cope with this and couldn't stop this wave of terror. Og forsvaret og myndighetene våre var ikke i stand til å kunne stoppe denne form for terror. Eventually, in 2002, we had to go on an offensive operation called Defensive Shield to regain control of these cities. Så i 2002 så måtte vi gå på en operasjon, en aktiv operasjon inne i disse områdene, som de kaller for forsvarsskjoldet, for å gå inn og operere og gjøre en forandring. It took us 6 years of combat to regain some reasonable control. Dette tok oss 6 år med kamper for å kunne gjeninnta en viss grad av kontroll. As a battalion commander, I found myself commanding 800 soldiers for 10 months, day and night, fighting terrorism. Jeg hadde ansvar for 800 soldater og kjempet i 10 måneder dag og natt inne i dette området. After 10 months of fighting, they told us we have 3 weeks to organize and we are going back to 10 months more. Etter 10 måneder så fikk vi beskjed om at vi måtte organisere oss på nytt igjen og gjøre oss klar til 10 nye måneder. We talked here about what is the Palestinian narrative. But the question is, what is the Israeli? Og vi spurte
sette spørsmålstegn det palestinske narrativet, men vi lurte også på hva det israelske narrativet. I found myself talking to my soldiers and asking a very strange question. Og jeg spurte soldatene mine et litt sånn pussig spørsmål. How many of you have ever been in Jerusalem? Hvor mange av dere har vært i Jerusalem? I found out that half of my battalion has never stepped foot in Jerusalem in their lives. Og jeg så at halvparten av min bataljon hadde aldri vært i Jerusalem i hele sitt liv. I asked the ones who were in Jerusalem, how many of you were in the Kotel, in the Wailing Wall? Og jeg spurte av de som har vært der, hvor mange har vært ved Klagemuren? And half of them have never been. Og halvparten av de hadde aldri vært der heller. And I understood that my battalion doesn't understand what they are fighting for. Og da skjønte jeg jo med en gang at min bataljon, de vet ikke hva de kjemper for. And when you don't know what you are fighting for, you don't know your history, it's very hard to fight and it's easy to get other narratives like the Palestinians. Og når du ikke vet hva du kjemper for, og du ikke kjenner din historie og ditt opphav, så det lett også kjøpe andre typer narrativer og bli påvirket av disse. Although I had only 3 weeks to organize my battalion, I decided to take my battalion a whole week to Jerusalem. Selv om jeg hadde bare 3 uker på meg til å organisere min bataljon, så bestemte jeg meg at jeg skulle ta dem med meg til Jerusalem. We went to the city of David. Og vi var i Davidsbyen, og vi var en hel uke i Jerusalem. We went to the Kotel and to the tunnels in the old city. Og vi var ved Klagemuren, vi var ved disse tunnelene som i byen. And in the last day, 800 soldiers sat at the president's house and talked to the president of Israel. Og siste dag så satt vi i presidentens hus og samtalte med presidenten i Israel. When this battalion went back to combat, it was a completely different battalion. Og når denne bataljonen gikk tilbake for å gå til kamp igjen, så var det en helt annen mentalitet å spore. They knew what they are fighting for. De They visste hvorfor excelled de in kjempet. combat. Og de forsto hva det var kampen dreide seg om. And this was a big lesson to me about the need to really tell our story. Og det her gjorde at jeg forsto virkelig behovet og nødvendigheten av å virkelig fortelle historien. Because the biggest fight of all, it's a fight about ideas, about narratives. For den største kampen faktisk kampen om ideene, kampen om narrativene, historiene vi forteller. So many years later, I built ISDF, which today has more than 20,000 Israeli officers and commanders. Så nå har han vært med å bygge opp denne gruppen med 20 000 israelske befal. And we spent a lot of time educating the young generation in high schools and pre-army programs. Og vi bruker mye tid på å utdanne og undervise ungdommer på skoler av forskjellige nivåer. Because we understand that national security For nasjonal sikkerhet, det bygger på en forståelse is first and foremost about national values. om nasjonale verdier, forståelsen av det. Without Judaism and without Jainism, no tank and no airplane can help. Uten judaisme, uten jainisme, så kan man ikke hjelpe med noen som helst midler. We see our enemies really braiding the young generation, and we need to build a strong, patriotic, Jewish, Zionistic generation. Og vi ser hvordan den unge generasjonen blir hjernevarsket på så mange måter, så for oss det viktig å bygge et annet narrativ og bygge en identitet, bygd på andre elementer. In these last weeks, we did a big survey in Israel. De siste ukene har vi gjort en stor spørreundersøkelse i Israel. In this survey, we asked the people what they think about this Oslo Agreement, looking at 30 years of perspective. Vi spurte dem, hva tenker dere om Oslo-avtalen nå i et 30-års perspektiv? 64% of the people who participated in this survey said 64% av de som deltok i undersøkelsen sa that Oslo Accords were a complete failure and endanger Israel's national security. at det var helt mislykket, og at den setter Israels sikkerhet i fare. 91% blamed the Palestinian Authority for it. 91% på en måte anklager de palestinske myndighetene for dette. This blame was bigger than blaming the terror organizations, the other terror organizations. Og den var større ansvar la man der enn på terrororganisasjonen den sammen. Now we are in a moment, defining moment, where maybe after Abbas, the whole situation will change. Nå, etter Abbas, så vil hele situasjonen endre seg, tenkte vi. The day after Abbas will challenge the very existence of the Palestinian Authority and everything that is going to happen in this area. At Abbas ville utfordre de palestinske myndighetene i forhold til hva det som skjer i området. It's important to understand that what's happening in the Palestinian arena doesn't affect only the areas in control of the Palestinian Authority and Hamas. For det som pågår i de palestinske områdene påvirker ikke bare det som foregår der, men også det som utover det.
They are affecting also Israeli Arabs who are becoming more and more indoctrinized in Palestinian ideas. Det påvirker også palestinske arabere, som blir mer og mer indoktrinert med deres ideer. And therefore it comes as no surprise that we see terror attacks conducted also by Israeli Arabs. Og derfor er det ingen overraskelse når man ser at israelske arabere faktisk nå også utfører terrorhandlinger. 2 years ago, we saw an uprisal around the fighting in Gaza. For 2 år siden så vi et opprør som var i kampområder i Gaza. We had attacks in all the major cities in Israel and the mixed cities, not only in Judea and Samaria. Og vi fikk et angrep som gikk over flere byer i Israel. It's something we haven't experienced since 2000 or even maybe since the 30s of the previous century. Og dette er noe vi ikke hadde sett i tidligere årtier. We need to really understand that what is happening inside Israel is a whole campaign which knows no borders. This is not about the green line. Oh, one more time, please. We have to understand that what is going inside Israel, it's a whole Arab campaign. Ja, vi må forstå at det som foregår i Israel, det er en komplett, altså arabisk kampanje. This is not about a green line that divides between Judea and Samaria Det er ikke altså and bare Israel. en grønn linje som skiller mellom Juda og Samaria. We're talking about a reality where there is illegal grabbing of land all over the land of Israel. Når vi snakker om realitetene, det man kaller for ulovlig på en måte å tilegne seg landområder, We see it in Judea and Samaria, in the Negev, in the Galil. så ser vi i Judea, Samaria, Negev og videre. We live in a reality where Jews are not safe in their own land anywhere. Så ser vi at jødene, det er ikke trygge i sitt eget land noe sted lenger. And our challenge in the Negev, in mixed cities, in Judea and Samaria and other places. Og utfordringen er på lik linje, uansett hvor du er i Israel. This is why now in Israel we're in the midst of a process of building a national guard. Og derfor er vi nå i ferd med å bygge en nasjonalgarde, en nasjonalforsvar, på en annen måte. We understand that the challenges are not just external, talking about Iran and its proxies, Der vi ser at utfordringen er ikke bare med Iran og sine medsammensvorne, but it's also internal. men vi ser også at vi har indre konflikter. Vi må beskytte oss også fra innsiden, ikke bare fra utsiden. And I think that in order to be able to meet these challenges, Og for å kunne møte disse utfordringene, we first and foremost need to really connect to our Jewish Zionistic values and understand that we are the good guys. så er det viktig at vi kan forstå vår historie, vår bakgrunn, og hvem som er på en måte de som er på rett side, og som er de gode gutta. You know, in every great story, I alle flotte historier there is a hero and there is a villain. så har du en helt, og så har du en skurk. And for decades, we were the heroes of our own story. Og vi har vært heltene lenge. But now the Palestinians are trying to vilify us all over the world. Men nå blir vi gjort til skurker av palestinske myndigheter over hele verden. And unfortunately, not just anti-Semites believe this, Well, that but can also work. many Jews. Det er ikke bare sånn at antisemittene tror på dette her, men også mange jøder. So we have to concentrate and educate the So we Jewish må people to fokusere- remember who we are. Så vi må fokusere på å utdanne det jødiske folk overalt hvor de er. Being a Jew was always hard. Å være jøde har alltid vært utfordrende. But for generations, we knew that we are the Delta Force of the nations. Men i generasjoner så har vi visst at vi var hovedstyrken for nasjonene. And when you are a top force, it's hard. Og når du er en hovedstyrke, altså du er den sterke mannen, så er det vanskelig. But you are proud. You know who you are. Men du er også stolt av hvem du er. And we need to revive this proudness in our people. Og vi må vekke på nytt igjen denne nasjonale stoltheten i vårt folk. And we also need to really be able to look at the challenges and problems that we are facing. Og vi må også ta på alvor de problemene og de utfordringene som vi står ansikt til ansikt med. So this is what we are doing today, bringing this new spirit in Israel. Så det er noe av det vi driver med nå for tiden. Vi bringer denne nye eller denne nye ånd inn i Israel. Explaining the in-depth challenges that we have around us and inside Der us. vi i dybden forklarer disse store utfordringene som vi har rundt omkring oss. And I'm glad to say that Israel has a wonderful young generation. Og jeg er glad for å si at Israel har en vidunderlig ung generasjon. Our young generations are proud Jews Den unge generasjonen er stolte av sin jødiske and opprinnelse. proud Zionists Og de er stolte sionister.
who want to serve their people, who want to connect to their identity. Og de ønsker å tjene sitt folk, og de ønsker å koble seg på sin identitet. But they lack knowledge. Men de mangler kunnskap. And this is what we are doing, giving them the knowledge and the excitement they need. Og det dette vi gjør, vi gir dem den kunnskapen og den begeistringen som de trenger. And it's wonderful to see the eyes shining Og det flott også å se hvordan lyset tennes i øynene deres. when they connect again to who they are. Da de kobler seg på nytt igjen til hvem de og sin sanne identitet. So I am very, very optimistic about the future. Så jeg svært optimistisk angående fremtiden. Yes, we do have challenges, Visst har vi utfordringer. but I can promise you we'll overcome all of them. Men jeg kan love deg at vi kommer overvinne de alle. The eternity of Israel won't lie. Så fremtiden for Israel vil være så fast. These last few weeks, we got some information about the economical situation of Israel. De siste ukene så har vi fått også en del informasjon om den økonomiske situasjonen i Israel. And I can tell you that Israel is a very strong power, both militarily, economically, in all senses. Israel en supernasjon i både sin forsvar og sin økonomi. Yes, we have a deep division and challenges talking about political issues. Jo, det store dissenser og uenigheter om politiske saker i Israel. But overall, the country is very, very strong, and the army is ready for all the challenges around us. Men overhodet så vi en sterk kultur, og hæren sterk, og vi har et sterkt samhold. I want to thank you all for your support for Israel. Så jeg ønsker å takke dere alle for den støtten dere viser Israel. Bless you all for that. Velsign dere alle for det.